Mitt navn som sagt Gunnar Buvik. Jeg jobber i GCE Subsea. Jeg har også en fortid innenfor havvind. Havsul har blitt nevnt et par ganger her. Jeg var en av de heldige som fikk lov å jobbe med det, så jeg jobbet i Vestavind offshore en periode, 2010, 2011, 2012 der omkring, hvor vi skulle utvikle havsul, som var den eneste norske konsesjonen for en fullskala offshore vindpark. Men så viste jeg, når vi begynte å regne veldig detaljert på dette, at rammevilkårene var til stede i Norge for å gjøre det, dessverre, da, sånn at det prosjektet ble lagt på is, men jeg har vært med på den reisen. Det var en veldig spennende reise. Nå jobber jeg, som sagt, i GCE Subsea. For de som ikke vet hva det er for noe, det er en av klyngene i Innovasjon Norge sitt klyngeprogram, Norwegian Innovation Clusters. Og der finnes det tre nivåer, Arena-klynger, NCE-klynger og GCE-klynger. Og GCE-klyngene er de mest modne klyngene. Og det finnes tre GCE-klynger. Det er innenfor de områdene hvor vi er veldig sterke i Norge. Det er det maritime på Møre, GCE Subsea her i Bergensregionen, og så er det også på Sørlandet noe som heter GCE Node innenfor drilling og mekatronikk. Skal vi se. Han går ikke videre. Skal jeg bruke piltastene? Ja. Der. Skal ikke gå gjennom alt dette, men se på dette. I strategien vår så har vi definert noe som heter Ocean Innovation Beyond Oil and Gas, altså undervannsteknologi utover olje og gass. Vi jobber mye med det for tiden, altså hvordan ta norsk verdensledende undervannsteknologi, kompetanse, over i andre beslektede næringer. Og hvilke beslektede næringer er det vi ser på? Jo, disse tre har vi blinket ut hos oss, nemlig havbruk, gruvedrift på havbunnen, og den siste som vi skal snakke om i dag, marin fornybar energi. Og det definerer vi som havvind, tidevannskraft og bølgekraft. I dag skal vi snakke om havvind. Vi har gjort en undersøkelse blant medlemmene våre i fjor for å se på interessen, og interessen er stor. Her har vi spurt om hvem som ønsker å delta aktivt i følgende fokusområder, og da kommer dette med Ocean Innovation som på første plass blant våre medlemmer. Videre i den undersøkelsen så spurte vi også innenfor hvilke teknologiområder ønsker dere å delta aktivt. Igjen så kommer dette med å styrke crossover veldig høyt opp. Crossover, det er et begrep vi bruker. Crossover fra olje og gass mot beslektede næringer. Hvordan bruker utnytte norsk kompetanse over i beslektede næringer. Og ikke minst her borte, når vi spurte da hvilke andre markeder som bedriften har vurdert å gå over i, eller allerede er gått over i, så kommer faktisk marin fornybar energi på førsteplass. Veldig stor interesse blant aktørene. Selvfølgelig, nå er det veldig stor interesse fordi at det er sånne dårlige tider innenfor olje og gass, men vi prøver å fokusere på at medlemmene må tenke strategisk på dette. Dette skal bli et nytt bein å stå på i det grønne skiftet, som ikke er en revolusjon, men en evolusjon. Olje og gass kommer jo til å være her veldig lenge fortsatt, men man må enda gjøre to ting på en gang, og forberede seg på den evolusjonen. Jeg har lånt denne plansjen fra noe som heter Carbon Trust, som er en sånn organisasjon borte i England som jobber mye med blant annet offshore vind, og de har hatt et program som heter Offshore Wind Accelerator. Og det har vært vist lignende plansjer tidligere i dag, men da fra perspektivet over vann, og det er jo det vi ser vindmøllene. Men under vann på en offshore vindpark, så skjer det mye, og det er jo der vi er. Vi er verdensledende på undervannsteknologi i Norge, og spesielt her i Bergensregionen. Og de har gjort en studie på dette med hva er det for slags temaer eller ting man egentlig bør inspisere på en, under vann på en offshore vindpark, og har kommet frem til 36 temaer, og jeg skal ikke gå gjennom alt det selvfølgelig i dag, men alt dette skal jo ikke bare inspiseres, det var tema for denne studien, men det skal jo også designes og leveres og installeres med marine operasjoner, med støtte fra ROV-er for eksempel, og så videre, og masse
krav til mange forskjellige typer sensorer som skal stå under vann og måle tilstand på diverse ting, og helst kunne stå under vann og i 10 år. Og det er jo nettopp dette vi er eksperter på innenfor subsea. Så at her er det veldig mye som er veldig parallelt til subsea, hvor vi har en kjempefordel her i Norge. Og det går på selvfølgelig overvåking av mange ting som er kanskje lett å tenke seg, men også ting som ikke er så vanlig, nei, så godt kjent for den jevne mannen i gaten. En stor utfordring for eksempel er utvasking rundt fundamentene som følge av strøm. Dette må man følge med på. Akkurat samme problemstilling innenfor olje og gass. Så har jeg en del eksempler som jeg skal dra veldig fort igjennom. Jeg kommer ikke til å kommentere de i noe særlig detalj, hvert enkelt av de. Men det er bare for å vise noen eksempler fra våre medlemsbedrifter som har gått over fra olje og gass til offshorevind, eller har det som et parallelt marked som de jobber med. Seaproof Solutions skal vi få høre mer om fra Henrik senere i dag, så den bør jeg ikke si så mye om. Et annet medlem er For Subsea, som bruker sin kompetanse på dette med styrkeberegninger og analyser rundt risere på oljeplattformer, men har da anvendt det over på å gjøre tilsvarende analyser på high-wind, flytende vindmøller, og har kontrakter med Statoil på det. Imenco, et selskap i Haugesund, som nå er på full fart inn i offshore vind med sine løsninger. Dette er for så vidt gammelt fra 2014, men likevel, altså Uni Research, det store forskningsinstituttet her i Bergen, jobber jo mye med offshore vind, samme gjør CMR, og har laget løsninger for offshore vind, i tett samarbeid med Norcove, for eksempel, som ble nevnt her tidligere, den FME-en som har vært på offshore vind her i Bergen. Så har vi et prosjekt her som har vært nevnt indirekte, men ikke med det navnet tidligere i dag, altså Vind-Vind-prosjektet som DNV GL holder på med, som går jo på dette med å se hvordan vi kan knytte offshore vind opp mot plattformer for å få ned klimagassutslippene fra gassturbinene på plattformer. For eksempel bruke energien fra en vindmølle som ligger ved siden av en plattform i forbindelse med vanninjeksjon i reservoaret, bruke strømmen til det, i stedet for strømmen fra en gassturbin som forurenser veldig mye. Og det er en non-critical application. Du må ikke ha strøm hele tiden, så det er ikke farlig om det ikke blåser. Men selvfølgelig, det ideelle er jo å kombinere dette med batteri og lage energilagringsløsninger, som det også jobbes veldig mye med for tiden. Det finnes mange andre eksempler. Jeg går ikke gjennom alt sammen, dere ser hva som står der, men, og det har vært nevnt før i dag. Mange, mange områder hvor vi er veldig ledende i Norge i dag, innenfor de behovene som de faktisk har innenfor offshore vind i dag. Så var det stilt en del spørsmål til denne seansen i dag. Jeg har tatt noen sånne korte svar på noen av de her, sånn, og så har jeg litt mer på det viktigste spørsmålet på neste slide. Mye av dette er jo allerede besvart gjennom de andre presentasjonene. Hva er status for det globale havvindmarkedet, og hva med norske aktører? Da sier jeg full fart, og det er mange norske som er der allerede, men det burde vært mange flere. Hva er utsiktene for flytende vind? Lovende. Hvordan kan norsk offshore-kompetanse komme til nytte i oppbyggingen av havvindindustrien? Til stor uvurderlig nytte, selvfølgelig. Det har vi jo sett mange eksempler på i dag. Vi har kompetansen, vi er verdensledende på undervannsteknologi, og ikke minst alt sammen det maritime. Og så var det et spørsmål som gikk på hvor ligger forskningsfronten. Det kommer sikkert til å bli kommentert mer senere i dag av Kristin fra Norcove, men det er klart vi har hatt to FME-er som har gått i 8 år i Norge på offshore vind, Norcove her i Bergen og Novitec i Trondheim, og de har jo gjort masse fremragende forskning innenfor dette. Det store spørsmålet var jo, som vi skulle besvare i dag, var jo hvilket innhold bør politikerne gi en norsk havvindstrategi. Og da har jeg prøvd meg på noen bulletpunkter der.
Jeg tror vi bør ha en industriell tilnærming først og fremst. Utnytte Norges komparative fortrinn, altså fornuftig omstilling som kan skape mange nye grønne arbeidsplasser og økt eksport fra Norge til et sterkt voksende globalt havvindmarked. Og det er svært. Det har vi hørt fra Jon Dugstad. Markedet er veldig stort, og det er veldig voksende. Vi må innrette virkemiddelapparatet, altså støtteordninger fra Enova, Innovasjon Norge og Siva og lignende, mye kraftigere inn mot offshore vind. Vi må rett og slett gi fødselshjelp, enda sterkere fødselshjelp. Vi hører ofte som et motargument fra både toppolitikere og folk i embedsverket at nei, vi må bruke dette prinsippet med teknologinøytralitet. La de teknologiene som er konkurransedyktige og mest modne få komme opp av seg selv. Men det er jo ikke riktig, det er jo ikke det som egentlig er filosofien her i Norge. Vi har jo mange eksempler på det motsatte, at vi gir fødselshjelp til ting. Det vil si TCM på Mongstad, det vil si olje- og gassindustrien har jo fått kjempemye fødselshjelp i sin tid. Elbiler, utviklingskonsesjoner på havbruk. Vi gir spesielle insentiver på ting som vi ønsker å få til, og det bør vi gjøre i enda sterkere grad, også inn mot offshore vind. Og til slutt, aktiv bruk av havvind i sammenheng med offshore olje og gass for å redusere klimautslipp fra plattformene, vind-vind-prosjektet. Så et lite ordspill til slutt. Altså, man kan se hva de andre gjør rundt Nordsjøen, de andre landene, Danmark, Tyskland, Holland, Belgia og England. Alle gjør det, bortsett fra Norge som ikke tør det. Den må du få en applaus for, det synes jeg. Det var egentlig ganske løfterikt, synes jeg, å se da du fortalte hvor mye kompetanse og man trenger for å gå i gang med dette stort. Så det betyr at det er mange spennende arbeidsplasser her, hvis man bare får litt mer fødselshjelp. Absolutt. Treffsikker fødselshjelp fra politisk hold blant andre. Absolutt. Ja, takk skal du ha. Ja.